Hei på deg, og velkommen til den informasjonsfilmen om IKT for lærere på Høgskolen I Østfold høsten 2016 og våren 2017. Det et studie som delt inn I to enheter som går hvert semester. Den første heter Innføring I IKT og på 15 studiepoeng og undervises høsten 2016 og vurderes bestått, ikke bestått til eksamen. Den andre delen, det pedagogisk bruk av IKT, og den undervises våren 2017, og der det gradert karakter. Dette undervises som en MOOC, og MOOC det står for Massive Open Online Courses. Fritt oversatt til norsk så kan vi si at dette et skalerbart stort nettkurs. Det 100% fleksibelt, og det 100% nettbasert. Det mappeeksamen, så det betyr at du I praksis aldri må sette beina dine innenfor veggene på remmen I forbindelse med denne undervisningen. All innlevering I IKT for lærere I de to modulene, eller de to enhetene, individuelle. Men vi vet at man lærer ofte best sammen med andre, så vi oppfordrer dere til å jobbe sammen med pensummet, selv om dere må gjøre oppgavene individuelle. Det også ikke lov til å levere samme oppgave, men dere kan samarbeide om løsningene deres. Pensum, det en blanding av tekst og video, og du trenger altså ikke å kjøpe inn noe pensum I dette studiet. Det som dere ser til venstre et eksempel på. Her det en del tekst, det en del video, det en del bilder, og så blar man seg videre til neste side og neste side til man har kommet seg gjennom pensum. La oss titte på den første modulen som heter IKT-MOOC. Det kortnavnet vi bruker for innføring I informasjon og kommunikasjonsteknologi. Her ser du en oversikt over progresjonen vi skal ha I høst. Der har du modul 1, digital studieteknikk, modul 2, kontorprogramvare, modul 3, presentasjonsprogram, modul 4, bildebehandling, modul 5, videoredigering og animasjonsfilm, modul 6, screencast og digital retting, modul 7, digital tavle, modul 8, websider, modul 9, digitale fortellinger, og modul 10, det digitale hjelpemidler for elever med les- og skrivevansker, samt opphavsrett. Og noen av dere har kanskje allerede gjort noen av disse oppgavene som arbeidskrav. Og da det mulig å gjenbruke disse arbeidskravene. Men en advarsel. Du må alltid gå gjennom oppgaveteksten for det semester du leverer oppgaven og se at den oppfyller de kriteriene som står I oppgaven. Det blir din oppgave å følge med på selv. Og vit at det kreves litt mer når oppgaven leveres som eksamensbesvarelse enn det den kreves for å levere som arbeidskrav. Så har du fått oppgaven tidligere bestått som arbeidskrav, så det ingen garanti for at den nå består som eksamensoppgave. Det to eksterne sensorer som retter disse oppgavene. Her har jeg en visuell skjematisk oppstilling av de 10 modulene. Dette sånn han så ut I 2015, høsten 2015. Sannsynligheten at den blir veldig lik høsten 2016, men vi forbeholder oss retten til å gjøre forandringer I pensum fram til 1. mai 2016. Etter 1. mai, da pensum så godt som klart, og da kan du egentlig begynne å tjuvstarte på oppgavene for høsten 2016 I den første modulen innføring I IKT eller IKT-MOOC. Her ser du alle programmene. Jeg tror vel det 26 enkeltoppgaver som skal rettes. Modul nummer 10 litt forskjellig. Der det en multiple choice test som skal besvares ut fra pensum. Så har vi MOOC nummer 2, eller modul nummer 2, eller del nummer 2. IKT-PedMOOC, eller pedagogisk bruk av IKT. Den gikk første gangen som nettstudie, eller MOOC-studie, våren 2016. Så her så godt som alt innhold nytt I forhold til tidligere. Modul IKT-PedMOOC delt opp I 6 moduler.
Første modul er IKT og læring, som er grunnleggende om IKT og læringsteorier. Modul 2, det er sammensatte tekster, det vil si at man sier, en vanlig bok er jo en teksttype som mange kjenner, som er tekst, mens i sammensatte tekster så har man andre teksttyper som kan være bilde, lyd, video. Og du skal da lære deg å kunne gi pedagogisk merverdi med å bruke flere teksttyper enn den trykte teksten. Modul nummer 3, det går på noe brennende aktuelt, nemlig digital dømmekraft. Inni her finner du blant annet nettmobbing. Så modul 4, det er vurdering for læring, altså hvordan skape formativ vurdering, hvordan skape vurdering som gjør at elevene får faglig progresjon. Modul 5, det er digitale tester. Veldig ofte så lager man digitale tester, men klarer man å lage gode digitale tester, er jo ofte spørsmålet som blir stilt. Og i modul 5 så setter vi spotlighten på kvalitetskriterier for å lage gode spørsmål. Og sist men ikke minst, modul 6, det er Flip Classroom, ny moderne undervisningsmetode med en oppgaveeksamen som er knyttet mot å lage et undervisningsopplegg. Det finnes tre nivåer av vurdering på modul, eller MOOC, IKT PedMOOC, innenfor pedagogisk bruk av IKT. På nivå 1 så er det digitale tester. I teksten får du hele tiden 5 og 5 spørsmål, og på slutten av hver modul så får du en modulprøve, der vi trekker ut 20 tilfeldige spørsmål av de ca. 40 spørsmålene du har fått i løpet av modulen, som er en slags passeringsprøve på hver modul som du må ha 80% riktig på. Den andre tingen, det er peer review. I to av modulene så må du levere inn en oppgave på ca. 2 av 4 sider, og så må du også rette 2 medstudenters oppgaver ut fra gitte vurderingskriterier. Og sist men ikke minst så er det 2 eksamensoppgaver knyttet i dette kurset. Alle disse 3 vurderingsnivåene er i en eksamensmappe, men det er 2 eksamener. Den ene ble levert i 2016 i uke 8, og den andre ble levert i uke 20. Det er ikke nødvendigvis sagt at det er sånn det blir i 2017. Man må vurdere og høre på studentevalueringen i forbindelse med vårens studie 2016. På hvordan dette vil bli senest ut i neste gjennomføring. Litt om tidsfrister og tidsfristene sånn de ser ut våren 2016. Det er altså ikke sikkert det ser ut sånn våren 2017. Det er sånn at nivå 1 så har vi anbefalte uker for å gjøre disse modulprøvene. Så har vi noen faste uker der man skal levere en peer review oppgave eller medstudentvurdering, og man har frister for når man skal rette andres oppgaver. Og sist men ikke minst, så er det 2 eksamener. Den første eksamen, den går på sammensatte tekster i 2016, og skal leveres i uke 8. Så har du eksamen nummer 2, som skal leveres i uke 20, som går først og fremst mot modulen Flip Classroom, men som også trekker i seg mye av innholdet i vurdering for læring og digitale tester. Dette her er eksamensoppgaver som blir liggende ute allerede ved studiestart. Så du kan egentlig starte allerede første uka i januar og begynne å gjøre eksamensoppgavene. Så til slutt, her kan du gå inn og stille spørsmål. Vi har en Facebook-gruppe for høstens studie. Det er facebook.com/groups/IKTMOOC2016. Har du noen som helst spørsmål, meld deg inn i den gruppa og still spørsmålene der, så skal jeg prøve å svare etter beste evne. Vi har også et LMS som heter Canvas. Vi bruker altså ikke fronter. Inne i denne Canvas-gruppa så finner du hele pensummet, slik som IKT PedMOOC og IKT MOOC så ut 2016. Linken du ser fremme her, den heter IKT MOOC 2016, så skriver du inn bit.ly/IKT MOOC 2016, så får du se pensum til den første modulen. Se også for øvrige www.hiof.no/studier for nærmere studieinformasjon om IKT for lærere, 30 studiepoeng.
Høsten 2015 hadde vi ganske mange deltakere. Vi hadde 850 kursdeltakere, og vi hadde 186 studenter oppmeldt eksamen. Vi håper at du vil bli en av våre studenter høsten 2016 og våren 2017. Velkommen skal du være!